utrolig levende foredrag. Det er høyaktuelt knytt inn mot fagfornyingens livsmestringstematikk. Foredragsholderne forteller utrolig gripende og relevante historier. Du får det litt sånn rett i fjeset, for det er full av engasjement. Det handler om valgkompetanse. Hvordan tar en valg, og hva er det som spiller inn på oss i disse valgsituasjonene? Det er et foredrag som er hard hitting. Det er full av sjel, og det er full av sånne gripende historier, der du virkelig får sett hva det gikk feil, og hvordan det kunne gått annerledes. Fantastisk foredrag.